de blir filmet. Og da kvalifiseringen over for Daniel Ricciardo. Og da leder altså Max Verstappen 14-3 over Ricciardo I kvalifiseringskampen hos Red Bull. Det var et ganske da, litt sånn symptomatisk greie da, for hvordan sesongen har utviklet seg for, for Ricciardo. Ja, det var akkurat det han tenkte også.